Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Vi legger ut nye videoer hver uke. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar. I kommentarfeltet hvis videoen var nyttig. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.